Ja, nå begynner de snart å bli så mange at de kan åpne norsk vikingbar eller trollstue i Sveits. Formuesskatten ganske særnorsk. Det nesten ingen land som har den typen skatt på arbeidsplasser som Norge har. Jeg sier ikke at formuesskatten perfekt, men det å fjerne den, kutte på denne måten, det gir disse enormt skjeve fordelingene. Hvis det hadde vært en god skatt, så hadde selvfølgelig andre land hatt det. Det liksom 190 land i verden. Og det at det da bare 3 land som har den, betyr at det noen svakheter ved den. Vi bryr oss ikke om bedriften går med underskudd eller ikke tjener penger. Vi beskatter bedriftseierne likevel. Hva vil finansministeren si til nordmenn der ute da, som nå vurderer å flytte til Sveits eller andre steder på grunn av skattepolitikken? Hva vil du si til de? Jeg skjønner ikke at folk vil flytte ut av Norge. Velkommen til Sveits. Vi på første klasse. Jeg trodde du kanskje var litt sjukere nivå på første klasse, men det ser da ut som vi har kommet riktig i hvert fall. Men litt høyere stand hadde jeg forventet. Uansett. Velkommen til Sveits. Vi skal besøke de norske skatteflyktningene. Litt av grunnen til vi gjør det her å finne ut av hvorfor det så mange nordmenn som har flyttet til Sveits de siste årene. Det gründere, entreprenører, investorer som noen grådige perer og har lyst til å slippe unna skattekronene sine da? Eller det bare fordi det mulig å drive business hjemme i Norge? Norsk skattepolitikk på huet og ræva blitt så dårlig og så vanskelig for gründere og investorer at de flytter en masse til Sveits. Det her må vi finne ut av. Yes, da har vi kommet oss til Lucerne, det norske drømmenes by. Førsteuttrykken i Lucerne. Kåra togstasjonen ser ut som en ganske vanlig by, men så kommer du til elva, promenaden, innsjøen. Kjempefint. Hvordan smaker ølen i Sveits? Smaker helt fantastisk, ass. Det helt sinnt. Nei, det smakte veldig godt. Ja, det var en bra pils. Vi har fått gjester fra Norge. Ja. Vi glemte å ta med melkesjokolade, men det vel nok av melkesjokolade her nede. Ja, det ikke akkurat pilse da. Hei, Wolfgang. Hyggelig. Cella, altså bak den vi ser her, altså mot vinduet, og planta der sitter jeg. Ja. Så det bare nordmenn som sitter her, eller? Ja, det visst nok noen svensker her også, men de ser du aldri? Jetsetterne? Man har hørt om dem, men ikke sett dem. Nei, så det nordmenn, da. Kun nordmenn. Skal jeg lage en kaffe til oss? Gjerne. Kan vi generalisere det veldig grovt at de som flytter fra Norge til Sveits fordi de har mistet trua på det politiske lederskapet i Norge? Nesten alle som har flyttet hit de siste årene, flytter fordi endringene i skattesystemet treffer dem så hardt at det ødelegger livsverket de har vært med å bygge opp, eller tar en uforholdsmessig stor del av de verdiene de har bygd opp. De ser at gjør jeg ikke det her, så forsvinner livsverket mitt. Eventuelt, jeg har jobbet og stått på hele livet, jeg har tjent mye penger. Nå forsvinner en så stor del av de pengene at det ikke fair lenger. Kan man gå i dybden på det og si at kvaliteten på de tjenestene som fås såpass dårlig også. Så kvaliteten på alt som skal løses kollektivt blir dårlig, dessverre. Hvis du gründer, stå på natt og dag, offrer fest, offrer fanteri, du kjøper deg ikke bil, ingenting bare for å få butikken din opp å stå. Og den dagen den blir noe verdt, så kommer gnålet om å betale formuesskatt, og du må ta utbytte for å forsvare det. Som for de aller fleste gründere betyr at da må du selge ned av selskapet ditt. Og det jo et kjempeproblem når ungdommen og de virkelig gründerne og de som vil skape noe og stimulere
norsk næringsliv, at vi skal, som en nasjon vi skal finne på nye ting, kule ting. Du kan ikke sende ut de. Hvordan kan du i fullt alvor mene at det som bra for Norge nå, og det som bra for Norge på lang sikt, det at norske eiere av norske bedrifter skal betale en skatt som utenlandske eiere av bedrifter ikke trenger å betale. I tillegg så det en skatt, ikke på overskudd i bedriften din, men på verdier i bedriften, som kanskje gjør at du må tappe bedriften din for verdier. Det blir jo ikke mer liv i landet vårt, eller ute i distriktene, av å ha denne skattepolitikken. Det på tide å lytte til næringslivet. Og komme med. Men for en bedriftseier som har viet livet sitt til å bygge opp noe, og ser at han må selge seg ned av livsverket for å få råd til å betale skatten på en papirverdi på et selskap, det så urimelig at da flytter folk. Hva tapt BNP ved at 100 kjempeintelligente, kjemperisikovillige gründere flytter ut av Norge og legger virksomheten sin i Sverige, eller Sveits, eller Singapore, eller hvor det nå måtte flytte? Hva koster det Norge? Jeg vet ikke. Men det I hvert fall ikke positivt. Dette her jo en av mange byer på vei ned fra Zürich helt ned til sør I Lugano. Det en by på størrelse med Hamar, Tromsø, 30 000 mennesker. Hvordan ender Fredrik Haga opp her av alle steder? Nei, det formuesskatten da, som var mange ganger høyere enn inntekten vår da jeg bodde I en leilighet på Tøyen. Og så på et eller annet tidspunkt så ga det ikke mening å være I Norge lenger når du ikke kan betale skatten din. Så da må man flytte da. Så da endte vi opp her. Vi startet og drev fra Norge, og det var jo ikke den mest skattevennlige tingen å gjøre, eller den beste tingen for selskapet nødvendigvis. Vi hadde ingen kunder eller investorer eller noe sånt I Norge, så vi har alltid vært på en måte, et selskap som bygget på internett. Så vi hentet mye venturekapital fra store amerikanske investorer. I den siste runden så var det $70 millioner, som masse penger. Og så jeg en andel av det selskapet som hentet de pengene. Og da den norske formuesskatten sånn at de anser det som om jeg har de pengene på konto. Jeg må betale ca. 1% av de pengene. Da fikk jeg en skatteregning som bare var mange ganger høyere enn den lønnen jeg fikk ut av selskapet. Ok, vi stopper der. Nå begynner det kanskje å bli litt komplisert, så la oss forklare hva formuesskatt. Det en skatt som knytter seg til hvordan selskapet går. Du snakker ofte om rikinger, men det man glemmer at det rundt omkring I distriktene har du masse næringsvirksomhet som til tider går nok så dårlig. Og hva skjer da med inntektsskatten din? Jo, går det dårlig, så betaler du ikke noe inntektsskatt. For det ikke noe inntekt. Men hvis det går dårlig, så betaler du likevel formuesskatt. Og de verdiene som du har I formuen, altså formuen din endres ikke mye. Selv om lokalene står tomme, så det slik at du vil som eier, altså som utleier, være nødt til å betale en høy formuesskatt. Og det gjør jo at folk føler seg veldig presset. Pluss at du betaler formuesskatt selv om det lite overskudd. Og det andre jo dette at du betaler formuesskatt som norsk, men ikke som utlending. Det finansministeren som skaper alle problemene, og jeg vil si at budskapet sånn, ikke gjør det så jævlig vanskelig å drive selskap I Norge, og grunnen til at det vanskelig å drive selskap I Norge først og fremst på grunn av formuesskatten. Jeg ber ikke om noen subsidier, ingen hjelp til noen ting egentlig, bare sånn, ikke gjør det vanskelig. Det ikke mye som tyder på at vi har gått forbi et smertepunkt hva gjelder skattetrykk når bedriftseiere, gründere og milliardærer stikker av gårde med både kapitalen og de beste ideene, som jo en direkte konsekvens, mener mange, etter at dere kom inn I regjering? Mange av de som har aller størst formue I Norge, de nullskattytere hvis du ikke har formuesskatt. Nei, du kan ikke være nullskattyter I Norge. Hvordan kan du være nullskattyter I Norge? Hvordan går det? Ja, hvis du da, hvordan det går. Hvordan skal du privat få tak I penger uten å betale skatt? Ja, men du kan ta det, hvis du har et stort selskap, hvis du ser noen av de største I dag, så ser på inntektsskatten på en del av de aller største formuene, så inntektsskatten
tilnærmet lik null. Det bare å gå inn på enkeltpersoner men og se. hvis de har fått pengene ut privat, så har de jo beskattet disse pengene men på et mange eller annet tidspunkt. Jo, men det har poenget som privatperson, da. Så det noen personer som sitter veldig godt i det. Og vi mener at også de som har de aller største forbundene skal men de som bidra. sitter godt i det, har jo allerede beskattet utbyttet sitt. Også det jo umulig å ta ut penger av et selskap uten å beskatte det. Hvis vi ikke hadde formuesskatt, så det ca. 20 000 mennesker, under 20 000 mennesker, som ikke vil betale skatt i det hele tatt. Fjerner du formuesskatten, så blir 27 000 nordmenn nullskattytere. Og det veldig vanskelig å opprettholde en skattemoral der folk både i offentlig og privat sektor med store inntekter, mindre inntekter og middels skal betale inntektsskatt, mens noen av de mest formuende ikke skal gjøre det. Det en av hovedgrunnene til at vi har formuesskatten, det også med tanke på omfordeling. Folk som har litt sånn faglig stolthet, de bruker ikke uttrykket nullskattyter, for det et falskt begrep. Og det slik at hvis du da som journalist for eksempel får inn 100 000 kroner i et AS, du kan ta det enten som lønn eller et AS, tar du det inn i et AS, så sitter du igjen med 78 000. Altså, ikke sant? Selskapet må betale 22% i skatt. Det tar vi med i alle skatteberegninger. Hvorfor det så viktig å ha denne formuesskatten når vi da ser at det så mange som kanskje ikke får til gründereventyret sitt, og to, noen som ikke villige til å betale den prisen? Det vel de to tingene mikses jo litt sammen, da. Målet med formuesskatten, eller målet med skattesystemet for meg, da, primært, det jo to ting. Det ene at staten må ha noen penger, men det kommer stort sett ikke fra de rike uansett. Det ene at vi trenger pengene til ting, velferd og andre sånne ting. Men det andre jo at jeg vil jo bruke skattesystemet til at de skal bli mindre rike, da, gjøre noe med formuen deres. Så det derfor man kommer på det med formuesskatten, fordi den tærer på formuen til folk, sant? Og så flytter jo de protest mot den, for de vil jo ikke ha noe mindre formuer. Det jo helt enkelt å skjønne det. Og da jo på en måte, havner du jo i en slags situasjon som ganske sånn skinkig som politiker, da. For på den ene siden så kan du høre på de, og si, ok, men det nå tross alt bedre at dere blir her, selv om jeg ikke får ha det skattesystemet som jeg vil. Og derfor må vi liksom dempe formuesskatten, eller kutte den, eller erstatte den, eller et eller annet. Men faren med det, sånn som jeg ser det, jo mer sånn demokratisk, da. For da sitter du i en situasjon hvor flertallet i Norge vil ha formuesskatt. Det viser målingene. Og så sitter det en liten gruppe folk som ikke aksepterer den beslutningen, og som har flyttet til Sveits. Og det står de jo fritt til å gjøre. Spørsmålet bare, skal de få diktere den skattepolitikken man har i Norge, da? Og det jo det jeg kanskje mest redd for, da. Det et sånt kappløp. Det de folka der, som jeg mistenker, da, det må jeg bare si, at milliardærer, de blir ikke så veldig fort fornøyd. Dette kravstore folk. Du har jo, som oss, vært i Sveits nå nylig, og møtt, skal vi si, de såkalte skatteflyktningene. Først og fremst, hva sitter du igjen med etter den turen? Nei, jeg sitter igjen med folk som har gode grunner til å dra. Og det ikke sånn at det ikke overilt, det ikke et vilt påfunn. De bekymret for utviklingen i Norge, de synes skattenivået for høyt. De synes også at det så stor usikkerhet i Norge. Du vet aldri hva som kommer fra regjeringen. Det kommer mange skatter, plutselig kommer det en lakseskatt, og så kommer det en ekstra arbeidsgiveravgift. Og den usikkerheten ikke til å leve med. I media for et par dager siden så hadde du også et utspill. Det ikke forsvarlig å flytte hjem til Norge. Hva legger du i det? Hvis de bor i Norge, så må de tappe den bedriften de eier for penger for å betale formuesskatt. Det finnes ulike eksempler på det her som har vært gjort regnestykke på, så et av dem viser jo at hvis Røkke skulle betalt sin formuesskatt, så måtte han i prinsippet ha tatt ut nærmere 600 millioner kroner for oss å dekke utbytteskatten. Og fordi han må likebehandle aksjonærer, så blir det 1 milliard. Jeg tenker at de som jobber på Aker Verdal Verft, glad for at Røkke ikke må ta 1 milliard ut av bedriften hvert eneste år for å betale formuesskatten. Nå bor han i Sveits og kan la pengene bli i Aker-konsernet. Tenk at vi ikke hadde formuesskatt i Norge. Det fantes ikke. Så kommer det en eller annen politiker, kanskje fra Rødt, og sier at nå har jeg fått en knallgod idé. Vi bryr oss ikke om bedriften går med underskudd eller ikke tjener penger. Vi beskatter bedriftseierne likevel.
Og den andre tingen at hvis han tar ut penger for å betale skatten, så må han betale skatt av det også, så må han betale dobbelt så mye penger. Og den aller beste ideen her er jo selvfølgelig å si at den skatten skal vi bare legge på de norske eierne. Mens de utenlandske eierne av norske bedrifter skal slippe. Det klart at det ville vært oppfattet som et sprøtt forslag, et vanvittig forslag. Vi ville aldri mottatt det. Jeg skjønner jo litt hva som den tiltrekkende delen her av Sveits. Det jo åpenbart veldig charmerende og fint i Lucerne. Det veldig dyrt der, veldig høy klasse, god gammeldags, tradisjonell stil på maten og bygningene. Her dette mer sexy. Dette mer italiensk språklig. Det mye mer Riviera-stemning, mer sydenstemning. Så jeg skjønner jo at rikingene flokker ned til Lugano, både på grunn av klima. Det mildt, det sommertemperaturer langt ut på høsten. Så det jo veldig gunstige skatteregler også, da. Kan snike inn litt penger. Så du gjør både 2 fluer i en smekk, da. For Riviera-klima, oppe i fjellene, fantastisk natur, med gunstige skattefordeler. What's not to fucking like? Hvis den tenker seg de 4 friheter, da, og i hvert fall fri flyt av kapital og arbeidskraft, så det mye vanskelig å forstå. Men opplever du at de norske politikerne skjønner de omfanget og konsekvensene av spesielt formueskatten og økt utbytteskatt? Altså, skjønner de? Altså, jeg tror ikke de bryr seg. Nei, så du tror de skjønner det, men de gir faen? Ja, altså, de kan jo regne de også, bortsett fra Vedum kanskje, da, men du tapper jo bedriftene for kapital som kunne gått til verdiskapning. Det en realitet, i hvert fall for vekstbedrifter, da. Altså, Crayon som et eksempel, altså, vokser jo sånn 15-20% i året, og omsetter for 50 milliarder cirka norske. Jeg tror vi regnet på det at de måtte betale litt over 1 milliard i utbytte, for at vi, Jens og jeg, skulle betale vår formueskatt med det som var grunnlaget for formuesverdien. Og det lar seg rett og slett ikke gjøre. Så med et annet skatteregime så kunne vi jo kanskje ha gjort som om det Spotify eller andre virksomheter, altså bygd det virkelig stort basert på norsk eierskap. Og det symbolpolitikk av verste sorten, fordi det ikke så mye skatteproveny, det hjelper ikke så mye for å drifte staten eller sånn, men det bare sender da masse verdier ut av landet og gjør det relativt vanskeligere for små og store bedrifter å drive i Norge, og det en sånn helt uforståelig ting at ikke særlig høyresiden nå innser, etter alle som har flyttet, at nå det på tide å gjøre noen endringer, men fortsatt sitter og tenker at dette en skatt vi må ha. Det nesten uforståelig for meg. Syns du det en god trend da? At folk med gode ideer og med ikke minst kapital, risikovillige sjeler som flytter ut av landet fordi de takler ikke formuesskattene, eller rett og slett protest for skattepolitikken? Men syns du ikke det synd? Jeg vil at alle skal bo i Norge. Altså, jeg mener Norge et helt strålende land, og at folk bør bo her. Og så må jeg respektere at folk tar ulike valg, sånn det. Men at vi har et samfunn som produserer veldig mye rikdom sammenlignet med nesten alle andre samfunn i verden, og som produserer veldig mange millionærer sammenlignet med nesten alle andre samfunn i verden. Men i tillegg så det som i Norge, at det ikke bare de som kan ha et godt liv, det også den som jobber som renholder, sjåfør, som holder Norge i gang. For vi har en idé om at selv om du kanskje gjør den praktiske jobben, så skal du også da, og ansatt, ha anstendige lønns- og arbeidsvilkår, kunne gå på jobb, bli behandlet skikkelig, og det veldig, veldig bra. Men det ikke interessant at Sverige fjernet formuesskatten sin i 2007? For de slet også med det samme problemet at veldig mange av de produktive, de med kapital, flyktet ut. Og etter de tok ved formuesskatten, så var det veldig mange skatteflyktninger som flyttet hjem igjen. Og hvorfor vi så veldig annerledes enn Sverige der? Hvorfor skal vi på død eller vi ha denne formuesskatten når næringslivet selv sier at
Dette jo hovedproblemet, og nå også exit-skatten. Ja, men jeg tror du skal være veldig forsiktig med å drømme om Sverige, altså, hvis du ser på veldig mye de har gjort. For eksempel synet på privat eiendomsrett. Når vi ser i Norge, så nesten alle sin egen bolig. De har noen industrieventyr som vi ikke har, da. Jo, men se, det fantastisk mye bedre. Altså, hvis du drar du i Groruddalen i Norge, ja, men med industrieventyr til Sverige, nå snakker vi om formuesskatt. Men det fordi vi har satset på noen næringer som sjukt mye mer lønnsomt. Ja, men det fordi vi har naturressurser, men det har ikke svenskene. Så har vi råd til å sende folk til Sveits? Men det fordi vi har råd til det? Men nå må jeg få til å si noen ting da. Ta innvandringspolitikken for eksempel. Styring over våre norske naturressurser. Vi snakker om formuesskatten. Jo, men at vi også har en... Så du ikke bekymret for at flere skatteflyktninger kommer til å finne veien til Sveits? Du ikke bekymret for det? Jeg liker ja, eller nei, du ikke bekymret for det? Eller? Det jeg mest bekymret for hverdagsøkonomi til folk. Men selvfølgelig liker det mye bedre at folk, uansett om du en gründer eller snekker eller hva du bor i Norge, jobber i Norge og skaper verdier her. Det jo det jeg vil. Og også fordi at Norge har vært et land som har lagt til rette for enormt mye privat rikdom sammenlignet med andre land, og da mener jeg at også du skal bidra tilbake når du har tjent en rikdom. Så dere vil ikke spille ball med dem? Det sånn, uansett hvor hardt du jobber eller hvor mye risiko du tar eller hva du driver med, så det en eller annen underliggende forutsetning om at sånn, dette var det fellesskapet som ga til deg. Til en viss grad så gir jo det mening på olje og fisk og ting som festet i Norge. Men jeg tror det som også da et stort problem for Norge nå, og med den type holdning og da skatter, at okay, hvis du skal bygge noe nytt da, som kan bygges fra hvor som helst, sånn som oss. Vi bygd på internett, dette bare kode, vi har kunder på internett, alt skjer på internett. Så selv om vi liker Norge og fra Norge og jobbet fra Norge i 5 år, så ble vi i praksis liksom, pushet ut av disse skattene. Og det på en måte forankret i den ideologien om at nei, men vi kan bare skatte på hvilken som helst måte som vi bare vil, fordi olje, eller liksom den type tankegang. Og da kommer jo Norge aldri til å få noen nye industrier hvis du gjør det så sinnssykt vanskelig og upraktisk, og i noen tilfeller umulig, å drive med andre nye ting, fordi hele skattesystemet bare tuftet på nei, du har bare bygget dette på fellesskapets ressurser, og ditt argument kjøper vi ikke, fordi du skal bare være takknemlig for at du har fått lov til å bygge det her i Norge. Jeg tror det veldig få i Norge, i hvert fall fra sentrum og mot høyresiden av spektrumet, som bekjenner seg til det som skjer i Norge i dag. Hvordan Norge styres fra dag til dag og måned til måned, år til år. Både i årsinkrementer, men også hvis du ser en slags visjon. Altså, hva skal Norge bli? Syns flertallet, eller det politiske sammensetningen på Stortinget, gjenspeiler den folks syn på hvordan ressursene i Norge skal fordeles og forvaltes? Hei, synes du politikerne sløser med skattepengene våre? Var det svar nok? Gurkan Omfelberg, synes du vi betaler for mye skatt i Norge da? Formuesskatt feilvekta. Det jeg enig i. Det mye av diskusjonene som går rundt det. Det synes jeg at der har vi en jobb å gjøre, å forstå dynamikken og ikke minst påvirkningene det har, ikke minst for de selskapene som ønsker å skape verdier. Jeg bor i Svelvik utenfor Drammen, og der har vi jo Ås Bryggeri som må betale skatt av produksjonsmidler som bare står der, ikke gjør noen verdens ting annet enn å produsere varer. Det jo helt hørt i huet. Synes du vi betaler for mye skatt? Ja, absolutt. I hvert fall når de skal holde på med formuesskatt og exit-skatt og den biten der. Altså de sender jo de topp næringsdrivende beboerne våre ut av landet, rett og slett. Ok, men da har vi kommet oss inn på Stortinget igjen da. Inne på SV-kontoret, som jo har den fineste utsikten. Ser ut her da, rett ut i Spikerstuppa. Ja, det veldig fint. Det mye bedre enn det Mimir hadde. Se til slottet, og på alle demonstrasjonene der ute. Nå står vi foran det som har vært veldig mye kjør i mediene siste nå, med Wall of Shame. En skammens vegg. Hvis vi kommer nærmere her jo Rune Syversen.
Han har vi møtt nede I Lausanne, og så så jeg vel Jens Rugseth der. Ja, det I hvert fall noen oppslag, og de jo ikke tilfeldig valgt ut. Dette jo oppslag over tid, som ikke handler om at enkeltpersoner må skamme seg, men hvilken debatt det vi har I samfunnet rundt rikdom og rundt privilegier. Fordi her ser vi ulike oppslag med noen ut av landets rikeste, som bruker ganske harde ord I skattedebatten. Hvilke ord det? For eksempel å si at vi har en økonomisk Berlinmur I Norge, eller at vi har ved en sovjetstat, at vi ikke har demokrati, eller at det lønner seg å være dum og fattig I Norge. Alt dette her virker som det koker veldig ned I denne formueskatten. Og ikke en hensikt med formueskatten I utgangspunktet at vi skulle ta liksom, de 50 rikeste I Norge og liksom, som på en måte satt på disse formuene sine, og hvordan skulle vi greie å skattlegge det? Og så går det utover, sånn som han her da, så vi møtte nede I Sveits, I Zug, som fikk en skatteregning på mange ganger inntekten sin mens han bodde på en 3-roms på Tøyen. Så formueskatten den mest omfordelende skatten vi har. Og hvis Hva mener du med det? At det den som sørger for at de som har mest, bidrar mer. Og vi trenger jo en omfordelende økonomisk politikk hvis forskjellene I landet vårt skal gå ned. Så det her jo snakk om at de som har aller mest, må bidra litt til litt mer, til at man skal ha velferd. At ungene skal ha folk I barnehagen, at vi skal ha skoler. Det jo det som suksessen bak Norge, og hvordan vi har bygd landet vårt. Men formueskatten, den tar jo ikke inn så mye. Det virker som den har en mye mer vanskeliggjørende, ødeleggende effekt enn hvor mye penger den egentlig drar inn. At det veldig fort, det skal ikke mange skattegrepene til for å hente de pengene på annet vis, enn at folk må tappe selskapene sine. Nå det veldig få som må tappe selskapene. Hvis man ser på tall og statistikk over det, så gjelder det ytterst få. Og gründere må betale, lurer på om det om lag 25 000 I snitt I formueskatt. Fjerner du formueskatten, sånn som for eksempel Høyre vil. De sier fjerne skatten på arbeidende kapital. Arbeidende kapital det et veldig politisk konstruert begrep. Det enig. Ja. Da vil 80% av de skattekuttene, de vil gå til landets 1% rikeste. Så da får du en omfordeling I feil retning. Men så lenge pengene blir I den bedriften eller hos investorene, så vil jo de investere I nye prosjekter, og pengene vil være I omløp I landet, enn at de drar til utlandet. Det ikke bra at vi har de skal si mest ressurssterke og de kapitalsterke I landet, sånn at vi kan investere her hjemme? Men formuesskatt fremdeles en personbeskatning. Jeg vil ikke skattlegge bedrifter mer. Og alle må planlegge etter skatten sin, og betale skatten sin. Bedriftseiere, det kloke folk som klarer å håndtere både arbeidsgiveravgift og organisere store prosjekter. De klarer å planlegge for skatt. Fordi alternativet, det jo, hvis vi fremdeles skal ha skole, velferd, I fellesskap, at jeg og du og sykepleierne, bussjåførene, frisørene må betale en veldig mye høyere andel enn I dag I skatt. Og det synes jeg urimelig. For vi må jo ha en skattepolitikk der man betaler etter evnen, og ikke etter viljen. Det ikke interessant å få ned forskjellene. Det som er interessant at alle skal ha det best mulig. Og hvis det noen som da steinrike, så kjempegøy. Det har du I Sverige har du hatt I alle år. Og det var først når de skjønte at alle svenskene flyttet ut, at de fjernet formuesskatten og arveavgiften, og så flyttet alle svenskene hjem igjen, og så har det skapt masse industriarbeidsplasser I Sverige. Masse verdensledende virksomheter. I Norge så gjør det omvendt, vi på lærekurven. Og dessverre så har staten så mye penger at de ikke avhengig av disse såkalte rikingene. Og det at de rikeste får mindre rytme, gjør ikke at de fattigste får mer. Det har vi jo nå sett. Altså matkøene jo lenger I Oslo enn de har vært noensinne. Vi har jo et kapitalistisk system I Norge, og det kapitalistiske systemet har jo vist seg å være suverent I det man kaller å skape et velferdsgoder for alle. Og I det kapitalistiske systemet så det faktisk slik at noen lykkes veldig mye og klarer å skape store former ut fra det. Og det vi må tåle at noen får disse formuene. Men vi får selvfølgelig sørge for at de også betaler skatt og rettferdig skatt. Men vi kan ikke ha et system hvor det å være rik blir sett på som å være et objekt for hatet fra venstresiden. For de rike I Norge de betaler mye skatt, og de bidrar mye til arbeidsplasser. Altså målet mitt
er jo å redusere de store formuene i Norge. Når jeg ser på den Kapital 400-lista, så tenker jeg, shit, de folka har for mye penger. De bør ha mindre penger. så det er klart at hvis du har det målet, og det har jo alle på venstresiden, eller bør jo ha det, alle på venstresiden, så leter du jo med lys og lykte etter måter å oppnå det på. Og da er jo formuesskatten et verktøy som i alle fall fungerer noenlunde på en måte. Da. Altså når Katarina Andresen kan kjøpe et hus på Bygdøy til 500 millioner kroner, og hun er 4. generasjons arving i en av Norges rikeste familier, Ferd-konsern og sånn, så er det mye som tyder på at vi kanskje ikke har skattet deres arv og formue og eiendom tilstrekkelig. Da. Ja. Det som er generelt i Sveits, er at folk betaler mindre i skatt. Ikke bare på en måte rike, men sånn, det er lavere skatter, så folk har generelt mer penger. Før skatt så er cirka gjennomsnittslønnen i Norge og Sveits omtrent likt. Etter skatt så er gjennomsnittslønnen i Sveits omtrent dobbelt så høy som i Norge. Så folk sitter igjen med mye mer av egen inntekter, og så er på en måte systemet løst. I stedet for at staten tar veldig mye, så tar staten generelt ganske lite. Da. Jeg skjønner ikke at folk vil flytte ut av Norge. For Norge er et av landene... Altså, vi er jo... Altså, men prøv å sette deg inn i hvorfor gjør så mange nordmenn det da? I fjor så var det sånn, kom jo EU, som vi ikke alltid er så glad i, en sånn ny statistikk over hvilke land som vokser mest på innovasjon i Europa. Norge var et av de landene som vokste mest. Tyskland hadde en sånn rangering av land hvordan økonomien gikk best, og det var best lurt å investere. Norge kom helt på topp. Så poenget, og hvis du ser hvorfor flytter de da? Er det grådighet? Det er en sveitsisk investeringsbank som gjorde en rangering nå. Hvilke land i verden var det som produserte flest millionærer de siste årene? Dollarmillionærer, det var Norge. Det er lite som illustrerer det som har skjedd med norske politikeres holdning til verdiskaping, som en veldig svak reaksjon på den skatteflukten vi har fått. Det vi ser i andre land, er at når du får skatteflukt, så skjer det noe relativt raskt. Frankrike hadde for kort tid siden en veldig sånn skatteskjerpelse under Mitterrand, men de fikk en skatteflukt, og jeg tror det tok bare 1 eller 2 år før de bare sa, dette har vi ikke råd til. Sverige har hatt noe av det samme. De hadde noen av sine beste folk som forsvant, da var det mye Monaco og sånt. Men det førte til altså, at de bare sa, dette kan vi ikke, og så fjernet de jo formuesskatt, og de fjernet arveavgift, og de satte ned skattesatser og sånt, fordi de innså dette som da vi ikke innser, fordi vi ikke er redde. Vi har oljefond og får ikke angst når verdiskaperne flytter. Dette er sikkert litt provoserende for de sveitsfarene å høre, altså, men det er ikke så... Altså, det er jo hyggelig at folk vil bo i Norge, men det er ikke så viktig for meg å få det hjem igjen, altså, faktisk. Og grunnen til det er at det er viktigere for meg at vi har et rettferdig skattesystem i Norge enn at de folk får flytte hjem. Og hvis jeg mener at det som skal til for å få det hjem, er at vi må ha et urettferdig skattesystem i Norge, så får det bare være. Men er du ikke redd for at flere skal flytte ut, at trenden fortsetter, og at vi da ikke sitter igjen med noen gründereventyr annet enn i olja og i laksen? Jeg vet ikke hvor farlig det er at rike folk flytter fra landet, skjønner du. For ta Kjell Inge Røkke, den mest kjente sveitsfareren av alle. All Kjell Inge Røkkes virksomhet er jo låst i Norge. Så når man sier at 1000 milliarder i kapital er flyttet til Sveits, så er jo ikke Røkkes kapital... Altså, det er registrert på en postboks i Lugano, der jo Røkke faktisk ikke engang bor selv, sannsynligvis, men der han har skatteregistrert seg. Men Aker sine nerder, sine verft, sine plattformer, til og med IT- og forvaltningsmiljøene til Aker er jo i all hovedsak basert i Norge, og ingen av de er basert i Sveits. Så det som er farlig er jo hvis investeringer trekkes ut av Norge, altså hvis det blir kapitalflukt på alvor fra Norge. Men det er ingenting som tyder på at det er et stort problem, fordi det er lønnsomt å drive business i Norge. Og derfor så vil de folk fortsette å drive business i Norge. De vil bare være personlig registrert et annet sted. Og jeg sier ikke at det er uten negative konsekvenser. For eksempel i Røkkestel så er det jo veldig negativt for Asker kommune, for eksempel. Men for en norsk stat med liksom 2000 milliarder i statsbudsjett, så er det egentlig ikke helt krise at det bor 600 rike folk i Sveits, altså. Så jeg tror 90% av formuen eller verdiene sitter på private hender i Sverige. I Norge så sitter jo 90% på staten. Så jeg skulle gjerne sett at den balansen var litt annerledes. Jeg tror Norge hadde hatt veldig godt av det. Hvordan har det blitt sånn da?
Staten har jo vært en maktfaktor og hatt enorme inntekter selvfølgelig fra olje og gass gjennom mange år. Og jeg tror at man har blitt litt fat and happy selvfølgelig, fordi man har hatt muligheten til å bruke penger. Og det er veldig lett å bruke andres penger. Det har blitt et slags premiss om at hvis skatten ikke er 40-50%, da går samfunnet til helvete. Men da må vi bare ta en titt her og så se at det funker helt fint. Det. Ja. Gjennomsnittssveitsisk familie i en gjennomsnittskanton betaler absolutt skatt, både inntektsskatt og formuesskatt, det er noe alt sammen, men vesentlig mindre enn i Norge. Beholder mye mer av lønnsslippen sin selv, og får jo betalt i en valuta som er noe verdt. Det er jo igjen at krona er svak, men det er jo også dyrt, spesielt her i Lucerne, prisnivået. Jeg tror vi betalte 400 kroner for en vanlig pizza i går nesten. Helt sjukt. Men ikke sant, det er ikke dyrt fordi det er dyrt fordi du har blitt fattig. Ja. Som sagt, den der pizzaen du betaler 400 kroner for, den er ikke dyr for sveitseren, den. Nei. Han fyren som står og snekrer stillas på boligprosjektet her borte, som kommer fra Albania, eller hva, det er ikke dyrt for han. Det er dyrt for deg. Går det 20 år tilbake, så var det veldig stor andel av de som betalte mye skatt i Norge, de synes nok faktisk at de gjorde det med glede. Fordi de så at det samfunnet er fantastisk. Ja, det har sine svakheter det her også, men faen så bra vi har det da. Uansett hvor mye penger du har i banken, skal du kunne få deg kreftbehandling, du skal bli tatt vare på. Superbra. Men når de begynner å sende penger til kunstnere som maler med å sprute maling ut av rasshølet, bruker skattepenger til det, mens gamblistene ligger og får ræva mat og blir ikke skiftet bleier på mer enn høyst nødvendig fordi at det er sånn til slik. Og det har ikke noe med hva slags politisk ståsted du har, det er bare sunn fornuft. Vi bruker enormt med penger. Vi bruker enormt med oljepenger, og vi har et av de høyeste skatte- og avgiftsnivåene i hele OECD. Tilbake så får mange mangelfulle og middelmådige tjenester. Det øses ut penger på mange områder som aldri var en del av den norske velferdsmodellen. På innvandring så skal det neste år brukes over 30 milliard kroner. På bistand så har vi passert 50 milliard. Det øses ut penger på klimasubsidier. 35 milliard til havvind, det er batterifabrikker, det er karbonfangst og lagring. Pengene renner ut. Helsekøene øker. 270 000 mennesker i kø. Og kriminalitet... Synes dere det er riktig at vi skal fortsette på den linja vi er nå? Går det bra for nordmenn og Norge med alle disse milliardene vi henter, avkastninger fra oljefondet, samtidig som vi er det nest heftigste skattetrykket i Europa? Det er et eller annet mismatch der, altså, og noen peker på den størrelsen på staten. Er det noe her du har tenkt å komme til å endre på ved valget neste år? Ja, men det er noe vi endrer på akkurat her og nå. Altså, hvis du tar det budsjettet her, så vi gjør en del kraftige innstramminger bare i det her budsjettet her, som vi, for å få utgiftene ned og få flere folk i arbeid, som sikkert kommer til å bli debattert i Stortinget i de ukene som kommer, som jeg vet er omdiskutert. Og så kommer jeg til flere den type lettelser til skattesystemet i bunnen. For det mener jeg er riktig. Og så vil det være en tung satsing på det norske forsvaret, for det må vi bare klare å satse på å trygge Norge, for Norge er et helt unikt, fantastisk land. Men vi kan ikke sammenligne Norge med skatteparadislignende land. Da rakner jo hele det som er grunnlaget for et fellesskap, det å ha velferd, det som gjør at Norge er det landet der den amerikanske drømmen faktisk kan bli virkelighet, der du kan være fagarbeider, du kan bygge bedrift, du kan jobbe deg opp, og du kan faktisk gjøre det innmari bra. Det er jo fordi at vi har utdanningssystemet, vi løser ting i fellesskap, og vi skal ha en aktiv næringspolitikk som gjør at vi får flere jobbskapere i gang. I gamle dager så var jo Lugano Sveits' svar på Monte Carlo. Så det var masse mafia her, svarte penger og mye luguber business. Men så måtte de renske opp i alt det her.
og så måtte Lugano tenke nytt. Så nå det her faktisk blitt sånn høyteknologisk kryptoby bak her. Så skal en stablecoin som heter Tether, de skal etablere seg i det bygget der. Og det ganske big deal, for Tether jo en av de største kryptovalutaene der ute. Og ikke nok med det, så kan du også betale med bitcoin i alle butikker i Lugano. Og de har også sin egen Lugano-coin, så du kan bytte en Swiss-franc inn i Lugano-coin og handle med det også i alle butikker her. Og da får du automatisk 10% rabatt på hva enn du kjøper. Så her det en by som virkelig har tatt kryptovalutaen på alvor. Greier ikke Norge seg fint uten disse skatteflyktningene? Går det ikke bra? Altså, på kort sikt så tror jeg vi klarer oss. Men over tid så klarer vi oss ikke uten en kompetent kapital, kreativt kapital, nyskapning, gründerånd. Og det jo det som problemet i dag, at det dem som har flyttet, og det dem som nå også egentlig får beskjed om å flytte før det for sent, før du blir rammet av en exit-skatt. Exit-skatten gjør åpenbart bare ting vondt verre, og sier litt om hvor inkompetente og virkelighetsfjerne norske politikere om dagen. Et veldig enkelt eksempel at hvis jeg og du starter et oppstartsselskap og får med en investor på at vi trenger 10 millioner kroner fra han eller henne, og så verdsetter vi selskapet til 100 millioner som en helt vanlig verdsettelse, så ikke det 100 millioner som finnes. Det en drøm vi har sammen om at vi kanskje en gang i fremtiden, hvis vi jobber hardt, skal skape 100 millioner eller mer. Og det at staten skal komme inn og si at den drømmen skal vi beskatte, jeg forstår egentlig ikke helt at en finansminister ikke kan skjønne at dette ikke går. Hva hensikten med exit-skatten, veldig kort? Nei, hensikten bare at du skal skatte slikt om du bor i Norge eller flyttes ut av Norge. Det egentlig så enkelt sånn det. Så formålet å hente inn penger til staten, eller det å forhindre norske gründere og bedriftseiere å flytte utenlands? Nei, formålet at det skal være en likebehandling. Og så det at hvis du da starter opp et firma her, så skal det ikke straffes for å drive virksomheten videre i Norge, eller at du skal få en slags bonus for å flytte. Så det skal være at du skal skatte for de verdiene du har tjent opp når du driver her. Men nå gir dere ikke gründere et kraftig insentiv nå til å flytte ut av landet så fort som mulig før selskapet deres spesielt. Altså ta tech og ta IT, sånne selskaper som har verdisettelser med en gang de blir børsnoterte, så blir det helt svimlende summer. Og så sender du ikke alle disse gode ideene og spennende bedriftene, tvinger du jo i bunn og grunn med exit-skatten til å flytte ut tidlig. Nei, jeg helt uenig i det, for dette et forutsigbart og trygt system. Det også 12 år overgang. Du trenger ikke å melde skattemessig utflytting av Norge en gang. Men det bare at du skal lage et forutsigbart og trygt skattesystem. Men vi har jo allerede fryktelig få gründere og skal vi si og store suksesser da. Ta mot Sverige for eksempel. Altså, OECD viser jo at Norge har ekstremt få gründere. Altså, hvor ille skal det bli før vi villige til å gjøre endringer i formuesskatten og exit-skatten til å kunne, jeg tror, for det mulig å starte tech-eventyr i Norge med de forholdene som her nå? Jo, selvfølgelig det. Også må du se, men vi har jo ingen. Men du må se på, vi har jo bare eksemplene da. Men la oss se på norsk. Vi har laks. Hva andre suksesser det vi har i Norge da? Ja, det jo energi, olje og gass. Altså, vi jo et superrikt land. På naturressurser, ja. Ja, vi det, og vi forvalter den kjempe. Og det jo, ikke kom her og si at ikke de som jobber i olje og gass smarte. For hvis du begynner å se på de tech-løsningene... Ja, men dette naturressurser, hvis vi tar det ut av ligningen her da. Jo, men se da, hvis du tar Troll-plattformen for eksempel da, verdens største menneskeskapte flyttbare konstruksjon. Det fordi at det ekstremt gode ingeniører. Ja, det kan vi takke amerikanerne for da, at vi har heller tatt det. Og så har vi brukt mange av de flinkeste folka i Norge i olje- og gassindustrien, fordi at det superlønnsomt. Vi handikappet på så mange områder, og det å gi oss en formuesskatt som ytterligere handikapp, det gjør at folk reiser ut, de starter virksomheter i Irland, de starter virksomhetene på kontinentet, og slik kommer det til å fortsette, og da vil det jo være slik over tid, så bygges disse virksomhetene opp utenfor Norge kompetanse. Og det ingen store suksessrike norske stories fra de siste årene som ikke tuftet på naturressurser, altså billig energi eller
laks, da, for å si på den måten. Jeg vet ikke hvilke eksportbedrifter vi har skapt, men det er ikke så mange jeg kan komme på i farten i hvert fall. Og det sies jo stadig vekk fra en del politikere at det går så bra i Norge. Og da et sånt motspørsmål du kan stille fortell oss noen selskaper i Sverige som går veldig bra, verdenskjente, og som ikke basert på naturressurser. Og vi kan nevne mange. Spotify, Klarna, Skype og så videre. Du kan gå til Danmark. Det noen selskaper der som ikke basert på naturressurser, som går kjempebra? Altså Lego, Novo, Maersk, Rockwool, altså du har masse. Nevn ett norsk selskap som verdenskjent, og som ikke basert på naturressurser. Det finnes ikke. Og det som OECD sier, at det Norge har for lite av, hvor vi gjør det dårlig, det industri med høyt fortjenestepotensial. Det det andre land har fått til, og det det som denne IT-industrien, hvor det går galt for mange, men de som får det til, har veldig store fortjenestemuligheter. Det har ikke vi. Vi har ikke veldig lønnsomme bedrifter basert på ny teknologi. Og stiller spørsmål om hvorfor vi ikke har det, så en av grunnene til det formuesskatten. Og så bidrar exit-skatten også til at det blir sånn i fremtiden. Exit-skatten stenger døra ut, men den stenger også døra inn. Sønnen min har et hus, han studerer i USA, har et hus i Oslo som han skulle leie ut, og så ble han kontaktet av en amerikaner som drev med krypto, som skulle flytte til Norge og starte noen greier sammen med noen andre, og hadde med seg en formue og litt av hvert. Og når det ble klart da, at den evigvarende exit-skatten, den som nå blitt en 12-årsregel, da kom, så takket han og sa at Norge ikke et land jeg kan flytte til. Hvis jeg skal snakke med Vedum eller eventuelt næringsministeren senere i denne dokumentaren her, har du en beskjed til de? Før jeg traff dere, så tenkte jeg må i hvert fall sjekke hva ChatGPT sier om lederskap. Da. Ja, for det. At lederskap kan defineres som prosessen med å påvirke og veilede andre mot å oppnå et felles mål. Det involverer evnen til å inspirere, motivere og styre en gruppe eller en organisasjon på en måte som fremmer samarbeid, engasjement og resultater. Lederskap handler ikke bare om autoritet eller makt, men også om å være et godt eksempel, kommunisere effektivt, forstå og respondere på behovene til andre og ta ansvar for beslutninger og handlinger. En god leder i stand til å utvikle en visjon, formulere klare mål og mobilisere teamet til å arbeide sammen for å nå disse målene. Jeg synes det en god beskrivelse. Det må være den beskjeden du bør gi til dem. Les det og se i speilet og spør om dette noe jeg innfrir på. Stoltenberg var vel en av de beste statsministerne vi har hatt, og han var jo sosialøkonom, han kunne jo et og annet, i motsetning til de som sitter her nå. De har jo i best fall gått på en eller annen tullemaster, altså master i klimapsykologi eller kjønnsrådgiver. Det bare tull. Det bygger jo ikke en verdi for noe land, det de holder på med. Og disse menneskene skal sitte og styre og forvalte de enorme verdiene Norge har, og legge premissene for fremtiden vår. Alle i Norge, uansett hva slags utdanning du har, så lenge du normal, det vil si du jobber, du forsørger deg selv, du prøver å ta vare på familien din, lokalsamfunnet ditt, sånn, du forstår at det der går galt. Det kommer til å gå alvorlig galt hvis ikke det blir korrigert. Syns du vi betaler for mye skatt i Norge? Ja, det til tider, men det klart at skatt gir oss også gode velferd. Men kanskje at skatten kan reguleres litt ned, ja. Syns dere politikerne sløser med skattepengene våre? Ja, det synes jeg. Du gjør det? Ja, det synes jeg. Hvorfor syns du det? Nei, det kunne brukt det på noe mer fornuftig, synes jeg. Så du syns vi betaler for mye skatt i Norge? Ja, det synes jeg. Jeg føler ikke alltid går til akkurat de som trenger det, og så går det kanskje ikke til de viktigste tingene. Sløse litt mindre og bruke det på de som faktisk trenger det i samfunnet. Det derfor jeg betaler skatt. Jeg synes kanskje noen prioriteringer litt feil. Don't come to Norway, you will regret it, guaranteed. There's now a 40% exit tax to make sure you never leave. Consider this a warning, our politicians are insane. They're coming for entrepreneurs, so do not board that plane. Don't come to Norway, don't come to Norway, don't come to Norway. Do
really great. They will seize your private property if they want it for the state. So if you're good at technology or business, please stay out. A booming public sector is what this country is about. Don't come to Norway. Don't come to Norway. Don't come to Norway.